Du, Celeste, hva tror du om de her? Hei! Og så fine! Ja. Vet du, jeg skal bare flytte på det her flaggskipet her. Litt. Altså, svigermors tunge. Skikkelig blast from the past. Det er det. Ikke sant? Ja, jeg kjenner godt igjen den der, altså. Ja. Men jeg har ikke prøvd den før. Det skal du gjøre, for den er veldig enkel å få til. Den er veldig enkel. Det er det som er så nydelig med stiklinger. Det er enkelt. Det er sosialt, økonomisk og ikke minst gøy. Ikke sant? Jep. Hva slags jord skal jeg ha? Da skal du bruke såjord. Såjorden? Den har vi her. Yes. Bare perle med på litt såjord her. Ser det fint ut da? Ja, da kan du ta og skjære av et stykke fra den. Hvor som helst, eller skal jeg? Du skal ta og finne ut et blad, gjerne egentlig et som er kanskje skadet eller har noe merke på seg, men du tar og kapper det helt ned. Da får du velge hvilken jeg skal ta. Da kan du ta den som stikker litt ut på siden. Den som stikker litt ut. Ja. Og bare kutte av sånn. Nydelig. Og nå da? Da skal du bare dele opp videre i små stykker som du heretter skal plante ned i jorda for å lage nye planter. For å lage nye planter. Ja. Hvor store biter skal det være? Du kan være på 3-5 centimeter. Ja, det ser bra ut. Kjører på her, jeg. Og hvor mange biter skal vi ha? Ta en 4-5 stykker, du, så har du da muligheten for å lage flere planter. Ikke sant? Sånn, her er bitene. Ja. Hva gjør jeg nå? Her er det også to alternativer. Mm. Det ene er å egentlig la de tørke litt grann, i sårpunktet, eller så setter du de rett ned. Fukte jorda litt, grann, og så er det å passe på videre. Da fukter vi, og så setter vi. Det her, hvor lang tid tar det her prosjektet? Det er en tålmodighetsprøve, og du må nok regne med. Jo, du må det. Du må regne med en, i hvert fall 3 måneder. 3 måneder? Ja. Det har ikke jeg. Jeg er ikke så tålmodig. Hvis man vil at det skal gå litt kjappere, da? Da kan du, som jeg sa innledningsvis, ta et helt blad, gjerne et som er skadet, og fjerne det, så har du allerede en tupp. En hel plante. Og så setter man den bare rett ned i en potte? Ja, og gjerne med en støttepinne, da. Med støttepinne. For da blir det plutselig litt mer tyngde. Hvor stor skal potten være, da? Det holder med en 12 cm potte, 14 cm potte. Å ja. Ja, så flott, da. Men du, nå er den her ganske. Skal den ha noe lokk eller pose? Eller? Det er greit å sette et lokk på. Lokk på? Og ikke glemme å lufte. Det er lufteventil på toppen. Ja. Ellers så tar jeg lokket en gang i døgnet, slik at det kommer litt luft inn. Og når jeg skal vanne den, da? Hvor mye vann skal den ha? Her skal du nå holde det veldig jevnt, lett fuktig. Mm. Og passe på hele veien. Og igjen, tålmodighet. Det er jo det jeg ikke er så veldig flink på. Det er ikke helt min greie. Men du blir så fornøyd når du ser resultatet, så dette er bare å kjøre på. Jeg får håpe det. Jeg bare setter den her borte da, i vinduet. Men vet du hva, Jonny? Den her synes jeg er. Den her er jo veldig fin for meg, da. Jeg har jo fått den av bestemor. Og den er jo. Det er jo kanskje litt sånn tanteplante. Men den betyr jo veldig mye for meg. For jeg vil jo gi den videre til baby her. Ja. Litt sånn generasjonsplante. Så jeg tenkte at du skulle hjelpe meg å ta stikling av denne. Ja, da skal vi gå gjennom det. Ja, er det jeg som gjør det her nå? Du skal få lov til å sette det. Jeg skal ta så brekka av stiklingen til deg. Ja, brekka, det høres veldig. Ja, det er jo nappepent. Det går bra. Du kan også bruke kniv, men det er veldig lett å ta inntil. Følge bladet helt ned, og så bare presse pent, så får du. Oi! Så da kan du bare fylle opp den med jord. Da tar jeg bare vanlig blomsterjord. Ja, gjør det. Og du bare fortsetter å rive av de der? Nei, jeg river ikke. Jeg bare følger stilken helt ned. Og så er det bare å kneppe pent ned. Så er det løs. Da har du en stikling. Da har jeg. Og er det bare én per potte, eller? Nei, hvis det er flere, så får du sjansen til mer spredning, mer blomst. Og da blir bestemor glad. Ja. Så da tar jeg bare de her, da, og rett ned i. Ikke rett ned. Du kan godt vinkle de litt. Dette blir fint. Når det begynner å skyte opp små tasselader rundt omkring her nå, da kan du godt fjerne de hovedbladene. Å ja! Så får du en jevn vekst på alt sammen, så det ser penere ut, og du ikke stjeler unødvendig næring. Ja, det her blir jo kjempeflott. Det blir. Men vanning og sånn da? Her er det bare jevnt, lett, fuktig. Sette lyst. Ikke direkte sol igjen. Nei. Det liker ikke som Paulian. Nei. Og så er det bare å passe på. Ah, også litt tålmodighet her også. Nei. Ja, men jeg må gjøre det her for bestemor, da. Tålmodigheten, ja. Gjør det. Mm.
Ja, nå den klar. Skal jeg ha noe lokk eller noe sånt til den her? Her finnes det jo masse flotte plastlokk som du kan sette på, mm. og du kan også bruke plast. Arbeidsplastpose? Ja, ja. Og da bare... Tre over, stikke noen hull slik at det blir luft, men det også i forhold til å si vær og vind eller hvor varmt og kaldt der inne, ja. Så kan du også lufte, ta av plasten innimellom, så det ikke blir for fuktig. Mm. Ja. Sånn, og så bare lage noen stikke hull her. Noen hull, ja. Passer fingrene. Ja. Sånn. Supert. Flott, da. Men du, vet du hva? Jeg tenkte at du skulle få velge en stikling, jeg. Ja, da har jeg lyst til å vise en som er veldig lett å få til. Oi! Og som man kan bruke, håper å si, hele døgnet. Hele døgnet? Ja, aloe vera, det medisinske planta. Mm. Her er det veldig viktig å passe på etter hvert når den vokser. Ja. Sett den gjerne ut sommeralvåret. Okay. Elsker sol, elsker lys. Potte over i større potte. Det kommer til å komme masse nye skudd ut på siden. Der har du nye planter. Oh, ja. De er bare å løsne lett på. Fjerne lett eventuelt med en kniv, eller dra pent for forsiktig opp. Lage nye planter. Putt 1-5-7 stykker i en ny potte, uavhengig av størrelse. Vips, så har du en ny aloe vera-plante. Men det er jo sånn her hos dere. Det er jo ikke alle som vet hvor man skal kutte den her. Det er ikke helt så obvious. Nei, det er to alternativer. Ok. Det ene er rett og slett å ta et enkelt blad, og da tar man gjerne det som er stikket vekk ifra planta. Ok. Ja. Og kapper rett over. Kapper rett over. Ja. Og da er det også bare å enten sette i vann, eller plante i jord. Hva er best? Det er lettest å plante i jord. Rett i jord? Ja, det er det. Men det er mange som også setter det i små, pene vaser. Ja. Skifte vann en gang hver 14. dag, hver tredje uke. Putte opp i 2-3 blader, så ser det pent ut. Etter hvert så kommer rosesystemet. Tålmodighet igjen. Ja, ikke sant? Men når de er i vann, og røttene har grodd ut, kan man liksom knipse til de litt før man setter de jo, bare for å liksom freshe opp? Det beste da er å egentlig ta de ut når du har fått et rotsystem, og plante de over, så du får fullverdige planter. Ja. Ja. Skal den ha noe spesiell jord, eller er det bare... Monstera kan du ha i bare næringsrik blomsterjord. Eller blomsterjord. Ja. Ja, men da vil jeg bare prøve å sette den, i en potte. Gjør det. Og da tenker jeg kanskje du kan kutte den og vise meg. Da kapper du bare rett under den første luftrota der. Ok. Og det er et fint utgangspunkt. Så flott. Nå har du fått med en luftrot, og det er perfekt. Da er det bare å sette i gang. Behøver man liksom en støttepinne eller noe annet, eller kan den stå selv? Det kan være greit å sette opp en støttepinne, slik at den vokser rett med en gang. Og skal den være under jord eller over? Ja, sett den ned i jorda, så plant opp slik at det blir litt støtte. Men den trenger, som sagt, litt hjelp. Ja. Sånn, ja. Sånn. Nå skoler du av seg selv, men det lønner seg å starte med støttepinne. Støttepinne. Ja. Sånn, og så kan man knyte den fast. Ja, og så er det vanning. Vanning? Ja. Hvor mye vann skal den ha? Holdes jevnt, lett, fuktig. Ikke for mye vann. Ikke for mye vann? Nei. Og liker å bli dusja. Liker å bli dusja, ja. Ja. Og den skal stå i vindu, eller? Den liker seg selvfølgelig i vindu. Ikke direkte sol igjen. Nei. Eller mars til juli. Da kan det være sterk sol. Ja. Men så lys som mulig. Ja. Ja, så flott da. Vi har rukket med masse her. Kommet gjennom nå. Ikke sant? Ja. Dette var jo utrolig hyggelig. Altså. Det var det. Jeg har lært meg veldig, veldig mye. Kjempebra. Vi lå av kaffe du også. Gjerne. Gjerne. Skal vi kose oss? Det er viktig å kose seg. Det må til. Ikke sant? Ja. Her. Nydelig. En kopp. Tusen hjertelig. Sånn. Håper at dere har lært dere mye der hjemme også. Og lykke til! Det er gøy med stiklinger! Og gratis! Vi ses da! Ha det! Når jeg vokser opp, da skal jeg bli en stor plante. Hørte dere det? Nå har vi hatt det hyggelig, ikke sant? Nå må dere bare vokse opp. Voks, voks, voks. Dere får jo masse kos og klem.